siden lærere verden rundt i disse dager sitter på Skype i sine hjemmekontorer. Og planlegger lang sommerferie, så tar vi nå ansvar. Almås digitale kokkeskole vil nå kjøre elementær innføring i faget. I del 1 fokuserer vi på riktig mengde tilsatt vann i tomatsuppe fra markedslederen Toro. Toro tomatsuppe er en mild suppe med en familievennlig smak som har definert hvordan en tomatsuppe skal smake. Rør ut posens innhold i 10 dl vann, kok opp under omrøring og la suppen småkoke i 5 minutter. Bon appétit!